I dag det omtrent ett år siden jeg ga ut de første episodene av den podcasten her, Jobb med mening. Og en tanke som jeg har hatt, og som jeg har gått litt rundt med i det siste, den kom faktisk da jeg var ute og måkte snø her en dag, av alle ting. Så var det, hva hvis jeg aldri hadde tørt å starte den podcasten her for ett år siden? Hvordan hadde livet mitt sett ut da? Hvordan hadde ting vært annerledes? Og hadde jeg fortsatt bare gått og tenkt på at jeg burde ha startet den podcasten her? Eller hadde jeg funnet på noe annet? Og du, for å starte en podcast for meg, det egentlig en del av noe større, har jeg funnet ut. For i mange år så gikk jeg rundt og tenkte på at jeg hadde lyst til å starte en podcast, lyst til å gjøre noe mer kreativt, ikke bare ha den 100% jobben som jeg hadde i mange år, men faktisk begynne å bygge noe litt utenfor jobb også. Og det jeg har funnet ut at det handler om hva som skjer med meg, hva som skjer med deg, når du gjør noe du egentlig vil, men som du litt redd for. Som du kjenner litt tvil eller usikkerhet rundt om hvordan skal jeg komme i gang, hvordan skal jeg få det til, og så videre. Så i denne episoden her så har jeg lyst til å dele 3 ting som jeg sitter igjen med etter det året her. Ikke da bare om podcast, men som handler om det å våge å ta livet i en litt ny retning. Og det første jeg har lært, det første jeg sitter igjen med, at du angrer mer på det du ikke gjør, enn det du faktisk gjør. Og det en sånn old life lesson, men den har jeg kjent på, og den kom veldig til overflaten da jeg først begynte å tenke på det her. For jeg husker også hvor skummelt jeg syntes det var å slippe de første 3 episodene for cirka ett år siden. Da jeg satte meg ned, spilte de inn, bare skrudde på en mikrofon med laptopen min, og bare, ok, here it goes, og så bare sendte jeg det ut der. 0 publikum, ingen som lyttet eller ventet på det i det hele tatt, og jeg ante ikke hva kommer til å skje nå, kommer noen til å høre i det hele tatt. Og jeg husker etter 1 eller 2 uker så jeg at, oi, det var 3 stykker som hadde lyttet. 3 personer der ute som faktisk hadde lyttet til episoden, og det var sånn, wow! Så det har heldigvis blitt enda flere som lytter nå enn det var da, men jeg utrolig takknemlig for de 3 første som lyttet back then. For det var starten på noe som ble veldig gøy å jobbe med, og som jeg da fortsatt jobber med. Men du, poenget her at det jo fortsatt litt skummelt å gi ut episoder, men på en litt annen måte enn det var da. Og jeg må si, det ikke skummelt altså i nærheten like skummelt som det var da, fordi det var sånn terrifying å gjøre. Men nå det kanskje litt mer sånn andre ting, etter å ha gitt ut noen 80 episoder. Men jeg kjenner jo fortsatt på det, særlig noen ganger, med enkelte tematikker, at jeg kjenner, burde jeg sagt det? Kunne jeg sagt det på en annen måte? Kanskje jeg burde... Men så tenker jeg at, det her hver enkelt episode jeg gir ut, også et øyeblikksbilde om hvor jeg akkurat nå, og så kan det få lov til å leve helt selvstendig fremover. Fordi det kommer jo nye episoder senere som jeg kan snakke videre om det. Men noe det jeg har tenkt mest på det siste året, det jo og kanskje nettopp det her, og som da virkelig dukket opp nå igjen i det siste, hva om jeg ikke hadde startet podcasten? Og helt ærlig, det var det første som slo meg. Jeg tror faktisk jeg hadde vært veldig misfornøyd med meg selv hvis jeg ikke hadde gjort det. Ikke sånn nødvendigvis at jeg hadde vært sånn deprimert, men jeg hadde kommet til å kjempe meg litt sånn tom, litt sånn oppgitt over meg selv, over at jeg enda et år og ikke klart å komme i gang. Rett og slett fordi jeg hadde visst at liksom,
The fear won. Igjen. At frykten vinner gang på gang, på at jeg ikke hadde tørt å gå for det som jeg kjenner at jeg egentlig hadde lyst til å gjøre. Og kanskje du også går rundt og tenker på noe du egentlig vil, men av en eller annen grunn så har du bare ikke helt kommet i gang ennå. Jeg tenker at det ofte handler om frykt. Det har ofte handlet om en eller annen form for frykt for min del. Ikke sånn alltid bevisst, men det er det jeg har kommet frem til etter noen år, at det er ofte den frykten, usikkerheten, tvilen i oss, og de historiene vi forteller oss selv om hvorfor jeg bør utsette det, hvorfor jeg ikke er helt klar ennå. Det er det som gjør at vi aldri kommer i gang. Men bare det at jeg da faktisk gjorde det, det har en enorm verdi i seg selv, og det har gjort at jeg har flyttet grensene mine veldig. Det at jeg har gjort noe som jeg ikke turte å gjøre før, og det at jeg kjenner at, ok, men du, det kan jeg være stolt av. Og hvis jeg ikke hadde startet, da hadde det jo heller ikke skjedd noen ting. Da hadde det jo ikke vært noen podcast, jeg hadde ikke hatt stemmen min der ute, det hadde ikke vært noe framgang. Tankene mine hadde vært på et helt annet sånn, jeg liker ikke å si nivå, fordi det virker som om det er sånn opp og ned i nivå, men mer sånn horisontalt nivå. Dybde. Dybde er et bra ord. Jeg kan snakke om ting på en litt annen måte i dag enn det jeg kunne for et år siden, tror jeg. Men det hadde jo heller ikke vært noen der ute som lytta, som jeg setter veldig pris på, at du setter av tid og faktisk lytter til podcasten, og noen ganger så, når jeg hører fra dere også, det setter jeg utrolig stor pris på. Men alt det her hadde jo vært foruten, og jeg har jo møtt mange fantastiske mennesker i løpet av det året her, og gjennom samtaler som jeg har hatt med flere av dere også. Og det å bare møte dere og se på og høre historiene deres om hvor dere er, hva dere håper på, hva dere drømmer om, hva er det som står litt i veien, hva er det som gjør at jeg ikke helt har kommet meg videre. Det er ting som er veldig kjente, både sånn personlig for min egen del ofte, men også i mange andre der ute som jeg har møtt opp gjennom årene, at vi deler mange av de samme håpene og drømmene, og vi deler mange av de samme utfordringene, men de utfordringene snakker vi ofte ikke så høyt om. Og det er egentlig noe av det fine med å jobbe med meningsfulljobb.no, og det at jeg også kan sette ord på det i podcasten her. Men jeg tror også veldig sånn nå, et år senere, at det største tapet, det er virkelig ikke det å feile, men det er det å aldri prøve. Og det er en sånn life lesson som vi vet om den, og den blir nesten litt sånn klisjé, men den blir veldig virkelig når vi først har levd det selv. Og det er en sånn lærdom som ikke kan læres bort egentlig, den kan bare oppleves selv. For før det så er det egentlig bare en liten sånn klisjé, men den har blitt veldig virkelig. Så det andre jeg har lært på det året her, det handler om noe jeg tror jeg gjorde det rett før jeg startet. Jeg lagde det jeg kaller en sånn motsatt to-do-list, bare en sånn motsatt liste, rett og slett. I stedet for å tenke, hva er det jeg gjør når jeg lykkes? Som gjerne var litt sånn, listene mine før var preget av sånn to-do-lister, men den her gjorde jeg litt annerledes. Fordi det kan være litt vanskelig å tenke på, ok, men når jeg da starter podcasten, hva er det jeg gjør for å lykkes? Det er litt sånn vanskelig å si, men det jeg heller gjorde, det var da å tenke, hva er det jeg gjør når jeg ikke lykkes? Hva er det jeg gjør når jeg ikke følger drømmen? Og for meg så var det blant annet øverst på lista så stod det, jeg bryr meg for mye om hva folk tenker. Når jeg gjør det, så følger jeg ikke drømmen, og da kommer jeg i hvert fall ikke til å lykkes med noen verdens ting. Og det andre var at jeg lager ikke podcasten. Det tredje var at jeg er ikke synlig på sosiale medier eller lignende, fordi jeg syntes det føltes veldig sånn kleint. Og ja, det kan fortsatt føles litt kleint.
Det er ikke det jeg liker best, og det er ikke det jeg er best på i verden heller. Men du, forskjellen nå er at jeg prøver å møte det med et sånn læringsperspektiv. Ikke selvkritikk, som er veldig fort gjort, og bare tenke at nei, jeg er dårlig på det, og jeg får det ikke til. Bare det å snu det til at du, ok, jeg har et utviklingspotensial på det her. Det her er noe jeg kan jobbe med. Det her er noe jeg kan utvikle. Ja, jeg kan bli bedre på det. Så eneste måten å gjøre det på, det er faktisk å bare begynne å jobbe med det, og så være litt tålmodig med deg selv. Og veldig ofte så handler ikke det her om motivasjon, men om å lage et litt sånn system. Det å skape noen små vaner i hverdagen. Det er for eksempel bare det å lage et sånt system på at, ok, jeg lager en episode i uka, eller hvis du skriver på noe, hvis du tegner, maler, hvis du gjør et eller annet, et sånn passion project du har, bare lag et litt system rundt det, gjør det en gang i uka, hver 14. dag, hva det måtte være. Og det å poste, det er liksom, ok, men bare snakk om det du lager da, low key, ikke noen sånne store ting, bare lag en liten post, eller gjør det selv om det føles litt ubehagelig, that's the point. Det er å pushe grensene bitte litt hver gang. Og så, plutselig, så har det bare blitt en vane, og det er bare noe du gjør. Og den tredje tingen jeg har lært, og det er kanskje det aller viktigste, og det er i hvert fall det mest undervurderte, og det mest underkommuniserte der ute. Det er kunsten å fortsette når ingenting skjer. Og det har du kanskje kjent på hvis du har prøvd deg på en eller annen kreativitet, eller hvis du har prøvd å starte for deg selv, hva det måtte være, det at du har masse energi, og du starter, og så er det kanskje noen venner og familie som synes det er kjempekult, og så blir det bare helt stille. Men du, det å fortsette når det blir vanskelig, det å fortsette selv om det blir kjedelig, det å fortsette når du får null respons, når du bare, i hvert fall sånn for min del, i perioder føles som du bare snakker ut i et vakuum, særlig i begynnelsen. Det var litt sånn, er det noen som hører på det her i det hele tatt? Men jeg bare snakket som om noen kom til å høre på det. Kanskje du ikke får noen kommentarer, kanskje du ikke får noen tilbakemeldinger, kanskje det ikke er noen tegn på at det du gjør betyr noen verdens ting, eller at noen i det hele tatt bryr seg. Men du, antageligvis så er det noen som gjør det, på andre siden, der ute, et eller annet sted, men det er kanskje ofte stille, det er litt sånn silent. Men jeg tror det også er noe som gjør at mange slutter når de ikke burde slutta, når de bare bør fortsette. Og det er litt sånn, kanskje en vanlig ting å si at vi er redd for å mislykkes, at det er en grunn til at vi ikke setter i gang med ting, at vi ikke følger drømmen for eksempel. Men jeg tror vi også kan være like redde for at ingen kommer til å bry seg. For det er noe som bare kanskje gjør enda vondere. Fordi vi er jo sosiale, vi mennesker, sosiale dyr. Og når det vi gjør virker som om det ikke har noe betydning for noen der ute, så mister vi veldig fort gnisten. Men det betyr ikke at du ikke treffer noen der ute, at du ikke, eller at det ikke er noen som bryr seg. Det er bare at det er ikke sikkert du hører fra dem ennå. Men det å fortsette da, i den stillheten, det er en muskel som kan trenes. Og den har jeg trent mye det siste året. For vi snakker ofte om det å starte, litt sånn bare start og bare gjør det, så kommer det til å gå kjempebra, og det er liksom den største kneika. Ja, det å starte og det å sette i gang, det er definitivt en kneik. Men sannheten er jo også at å starte, det er også bare begynnelsen. Fordi det som kanskje er virkelig krevende, det er å fortsette når du ikke får de resultatene som du håper på. Og interessant nok, så mange gjør jo det her allerede. Du kan for eksempel fortsette i en jobb du ikke trives i måneder eller år.
Det har jeg sett mange eksempler på, og det var noe jeg tenkte med meg selv også. Hvorfor skal jeg gi opp etter 2 måneder med podcast? Hvis jeg var ny i en jobb, ville jeg bare ha gitt opp etter 2 måneder, hvis det ikke gikk helt sånn som jeg trodde. Hvis jeg følte at, nei, det her kommer ikke til å gå bra. Jeg har jo ikke gjort det før, jeg har jo holdt ut. Og så på andre siden, så har det alltid vært noe bedre. Og det var den samme tankegangen jeg brukte her i begynnelsen. Det var litt sånn, ok, men jeg ville ikke ha gitt opp hvis det var en jobb, hvis det var et studie. Så hvorfor skal jeg gi opp når det handler om drømmen min? The most important thing in your life hvis du har en drøm. Hvorfor vil du da gi opp den? Eller utsette den? Så du har den muskelen, du har den evnen i deg. Spørsmålet er egentlig bare litt sånn, hva er det du bruker den muskelen til? Bruker du den til å holde ut i noe som du kjenner ikke er riktig lenger, eller bruker du den til å bygge noe du kjenner er riktig for deg? Og et lite sånn spørsmål til deg som lytter. Hva har du gått rundt og tenkt på det siste året? For kanskje har du gjort nettopp det. Du har gått rundt og hatt noen tanker om et eller annet. Enten det er å bytte jobb, gå i en ny retning, starte noe eget, hva det måtte være. Og har du kommet i gang med det? Og hvis ikke, så er ikke det noe krise. Men det er et sånn gammelt, jeg tror det er et sånn kinesisk saying, som er sånn, det beste tidspunktet å starte var for 20 år siden. Det nest beste tidspunktet, det er akkurat nå. Så du, kjære lytter, det her var 3 ting som jeg sitter igjen med etter 1 år med å lage podcast. Og jeg kunne nevnt mange flere ting, men det her er 3 av de største som bare poppet opp når jeg først begynte å tenke på det. Så hvis du sitter med en idé som du har tenkt på lenge, eller et prosjekt, eller en eller annen ny retning, noe du bare kjenner at du egentlig ønsker å komme i gang med, så håper jeg også at den episoden her kanskje kan gi deg litt mot, tips, eller noen nye ideer, litt ny inspirasjon, bare til å komme i gang. Og ikke minst, hvis du har kommet i gang, til å holde ut og fortsette. For verden trenger dine tanker, verden trenger dine ideer, og det du har å bidra med. Og hvis det er stille nå, så er det noe som kommer til å løse seg på den andre siden etter hvert. Tusen takk for at du lytter. Del episoden med en person du bryr deg om, og du finner mer på meningsfulljobb.no. Vi ses i neste episode.